Runde spisebord, det undervurdert. Ingenting så hyggelig som et rundt spisebord. Alle like mye med, inkluderende, og ingen sitter på enden. Og det her, det kan du faktisk ta ut og legge I 4 ildeksplater, så det plass til alle 12 allikevel. Men gå for et rundt spisebord neste gang du skal velge deg I en spisestue.